Velkommen tilbake til en ny video. Som dere sikkert ser, så har ikke jeg gjort bryna mine, og ja, jeg tenkte egentlig å vise dere hvordan jeg gjør det. Eller ha en brow routine. Ja, jeg får veldig mange spørsmål daglig om jeg kan gjøre en brow routine, så jeg tenkte egentlig bare at i dag var en fin dag å gjøre det på. Produktet jeg vanligvis bruker er Anastasia Deep Brow. Men i dag så skal jeg faktisk bruke Nude Hudpalettet mitt fra The Balm. Jeg synes den her har litt enklere farger å jobbe med. Så de fargene jeg skal bruke er Sleek og Sultry. Så da er det egentlig bare å sette i gang. Det første jeg begynner med er å ta denne kosten her. Og bare gre gjennom brynet mitt. Jeg skal bruke en skråkost som er fra et sett jeg har. Den første fargen jeg bruker er denne fargen. Den heter Sleek, og ja, den skal jeg egentlig bare ta på ytterst på brynet mitt og påføre litt lenger innover, men ikke helt. In the morning when I wake, and the sun is coming through. Oh, you feel my lungs are sweetness. So skal jeg bruke denne fargen her. Den fargen heter Sultry, og ja, den skal jeg egentlig bare ta på brynet som er brynet mitt, og bare få brynet til å få fin overgang fra meg til sånn at det også blir veldig naturlig. Da er jeg egentlig ferdig, men det siste jeg skal gjøre er å ta denne. Ja, jeg skal i hvert fall bare blende det ekstra godt ut. Sånn at det får veldig naturlig. Ja, så dette er resultatet. Can I take it to a moment?